Velkommen til Folk direkte. Programmet i dag, det handler om folkesuvereniteten. Ja, hva er det for noen ting? Jo, det er folkets egen jurisdiksjon. I dag så er vi underlagt kongens jurisdiksjon, og det må vi komme oss bort og vekk ifra. Folkets juridiske fundament kan vi også kalle det for, eller folkets juridiske plattform. Det norske folk er Norges høyeste myndighet. La oss se på den samfunnsmodellen. Og her står det norske folk øverst. Vi folket står over grunnloven. Her har vi Norges grunnlov av 17. mai 2019, men denne modellen her, den gjelder også for 1814-grunnloven. Ikke sant? Vi står over grunnloven. Vi står over regjeringen. Når det blir direkte demokrati, så har vi en folkevalgt regjering, og da er jo vi folket som har valgt den regjeringen. Og da sier det seg selv at vi står over regjeringen. Og vi står over domstolene, og her ser vi folkets domstol, og det blir da folkets domstol som kommer til å gjelde. Høyesterett forsvinner. Vi skal ha et helt nytt juridisk system, og ikke slik som vi har det i dag, fordi loven blir da klar og forståelig, ikke som i dag. Så er loven og paragrafene gjenstand for tolkning. Derfor er det at det blir så mange justismord som vi hører om i, både på TV og i radio. Ja, og vi står selvfølgelig også over styringsverket, det vil si alle departementene og alle de som sitter rundt kongens bord, disse statsrådene, for de har jo blitt sjef for hvert sitt departement. Og så gjelder det hele byråkratiet. Så det norske folk bestemmer over alt det her når det blir direkte demokrati. Vi folket er landets høyeste myndighet. Vi er øverste organ i staten. Merk dere dette. Vi folket er suverene. Vi er folkesuvereniteten. Det norske folk må nå bli klar over dette, for det er ingen som snakker om folkesuvereniteten. Det er ikke tema i skolen. Grunnloven er heller ikke tema i skolen. Man lærer ingenting om dette her. Men på grunn av folkesuvereniteten så kan vi kjøre vår juridisk bindende folkeavstemning helt uavhengig av kongens juridiske system. Vi må altså ikke inn på Stortinget for å kunne kjøre en juridisk bindende folkeavstemning. Derfor kjører vi denne juridisk bindende folkeavstemningen for å få konstituert Norge som et direkte demokrati. Den kjører vi under vår egen jurisdiksjon. Ja, folkesuvereniteten er uomtvistelig vår jurisdiksjon og vårt juridiske fundament. Det er ingen som kan bortforklare det. Folkesuvereniteten trer automatisk i kraft gjennom å konstituere Norge som en folkestyrt nasjon. Vi blir da landets øverste organ, og samtidig den høyeste myndighet. Vi er det landets øverste organ også i dag, og vi er også i dag den høyeste myndighet. Det er bare det at folket er ikke klar over det. Det er ingen som har fortalt det norske folk det her. Derfor har vi latt oss underlegge et kongedømme som er et diktatur. Vi kan altså gå til juridisk bindende folkeavstemning for å få Norge konstituert som en direkte folkestyrt nasjon. Derfor at vi kjører vår egen jurisdiksjon. Og
Vi gjør det her gjennom å vedta den alternative grunnloven, Norges grunnlov av 17. mai 2019, som ny grunnlov for Norge. Kongens jurisdiksjon blir da satt til side, og folkets egen jurisdiksjon trer umiddelbart i kraft. Så gå til juridisk bindende folkeavstemning for et direkte folkestyrt Norge. Den avstemningen er iverksatt. Den går nå. Den går nå. Og det kan bare stemmes for og ikke imot. Denne historiske juridisk bindende folkeavstemningen har ingen tidsbegrensning, og den går til vi har fått flertall. Norges fremtid står på spill. Norges fremtid er hva vi vil. Da sier jeg takk for meg, og takk for at dere ville høre på. Og så håper jeg at dere vil dele denne videoen videre på alle sosiale medier hvor dere kommer til. Send den via e-post, og hvordan dere nå selv har mulighet til å gjøre dette. Så hjertelig takk for at dere har hørt på, og så kommer vi tilbake med flere programmer etter hvert her. Ha det riktig godt. Hei, hei.